Ja, kara, nå har vi vært innom litt runking, suging, rævslikking og rævpuling. Og I dag så hadde jeg egentlig tenkt at dekk kunne knulle med I ræva. Du, eller tatt og gruppe knulle med I rassen? Alle liker ræva av vågen. Det fordi den plass til mest full, og fordi den den utfordringen der vågen smaker.